Ouais. Bonjour Chad. Fiche, très bien. Her på et fabrikkområde i Onsøy har det nylig oppstått et gisseldrama. Og det i nettopp denne bygningen bak meg at gjerningsmennene skal befinne seg akkurat nå. Minst tre gjerningsmenn skal være involvert, og vet foreløpig kun om ett gissel. Identiteten til gisselet enda ikke kjent. Oi, se! Oi, hva var det? Det jo Superman! Gikk det bra, eller? Ja, ja, det gikk bra. Herregud, du brenner jo! Jeg har alltid fyret frem, jeg. Det bokstavlig talt du brenner. Hvor da? I kappa! Hva gjør du her, egentlig? Jeg tidlig på morgenen, jo. Jeg skal redde noen. Ja, hvem da? Hun der vel. Hvordan så klarer det da? Flex hadde en liten plan i bakrommet. Så etter landingen her, så tar vi turen opp her. Går vi opp her. Tar nok brått en tur innom Joki. Så tenkte jeg vi beveger oss opp mot varehuset. Og så inn døra der. Så tar vi slemming 1. Og slemming 2, han døra nå. Men, jeg vet, det skulle stå noe der, det sto noe der i sted. Hva gjør vi da? Ja, vi tar det der oppe, ass. Da venter dere her, mens jeg går og lukker opp døra. Det er en dør der! Åja! Trekk, ja! Feil vei. Han heter Boris. Jeg vet hva vi kan gjøre. Opplysningen 1881, hva kan jeg hjelpe deg med? Hei, kan du sette meg bort til Boris fra Fredrikstad? Doris fra Fredrikstad, ja. Bare vent 2 sekunder. Nei, Boris. Boris, ja. Ok, da bare jeg setter deg over nå, jeg. Takk. Hei, jeg vil bare informere deg om at bilen din feilparkert. Tror du ikke var ish? Da var jeg iben av strusje karblet. Suka! Hei, stopp, min kjeltring! Oi, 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 oi! Slipp den pistolen! Og slipp den vakre kvinnen fri. Kommer dere nærmere, så skyter jeg! Hvorfor gjør du dette her? Trenger cash til min familie. Det er dårlige tider i Russland. 500 000. Da slipper jeg meg fri. Du har ikke råd til å betale det? 200 kroner! 200 kroner! Jeg slipper henne fri. Kan du bare tjene penger da? Ai, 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 ai! Kommer du nærmere, så skyter jeg! Hva er det du driver med? Du blir skutt!
Har du ikke sett til med det? Han tåler jo alt. Hehehe, dere stopper meg aldri. Vi kommer til å svette igjen! Hva skal vi gjøre nå? Hallo? Ja, hei mamma. Jeg kan ikke snakke nå. Ja da, jeg elsker deg altså. Supermann, du lever jo! Supernokia er redd, ja. Skynd deg å skru av varmene før vi dør. Vi må redde kvinnen! Tusen takk for at dere kunne redde meg. Du er jo en mann. Tror dere noe annet? Kom igjen da, vi er sikker. Nei, hæ? Jo. Hei, det er ikke etterlatt meg her da. Nei, ikke etterlatt meg her da. Ta opp tabbet i fall da. Kom igjen da. Jeg står fortsatt her på åstedet i Onsøy, og det er enda usikkert på om politiet har fått kontroll over situasjonen. Vi hørte nylig noen skudd, men det er enda ganske usikkert. Men nå ser det faktisk ut som politiet har kontroll over situasjonen. Og der kommer også Supermann. Supermann, er det mulighet å få et par ord med deg? Ja. Hvordan takler du denne situasjonen? Jeg er Supermann. Jeg klarer alt, jeg. Ja. Ja, da sier vi takk til Supermann og over til studio. Hvorfor er du så lei deg, Supermann? Jeg trodde du var en jente. Det gikk jo bra til slutt, da. Det redde jeg jo også, i hvert fall. Ja, forresten. Vi har noe tid der.